på Majorstuen skole er et tilrettelagt tilbud for deg som er mer interessert i musikk enn andre, og som skal begynne i 5., 6., 7. eller 8. klasse fra høsten 2012. I samarbeid med Barrat Due Musikkinstitutt, Norges Musikkhøgskole og Oslo Musikk- og Kulturskole gir vi deg som elev en mulighet til å kombinere musikkinteressen med vanlig skolegang. Jeg har musikk nesten hver dag. Det var 5-6 timer i uka av musikk, og da vil jeg få lært mye mer. Vi lærer veldig mye ut av musikktimene. Så får vi lov til å gå midt i skoletiden for å ta en musikktime. Samspill. Da har vi jo alle sammen, og så er det to lærere vi aldri har andre steder. Så spiller vi, så sitter alle i en sånn halv sirkel, og så spiller vi for hverandre. Tilbudet er åpent for søkere fra hele landet. Mer informasjon og søknadsskjema finner du på skolens nettside. Velkommen som søker på Majorstuen skole. Husk søknadsfristen den 27. mars.